Hva er Frifond? Frifond er en støtteordning for frivillig aktivitet for barn og unge under 26 år. Frilynt får hvert år en pott til utdeling fra Landsrådet for Norges barne- og ungdomsorganisasjoner, også kalt LNU. Størrelsen på potten avhenger av hvor mange medlemmer under 26 år dere i laget rapporterer inn til oss. Jo flere medlemmer, jo høyere pott. Det finnes flere forskjellige Frifond-ordninger, men dere som er medlem i Frilynt får ikke søkt på noen av disse. Dere må søke på vegne av laget via Frilynt Norge. Frifond er en enkel og ubyråkratisk ordning å søke. Så enkelt at selv far i huset kan klare det. Hva kan lokallaget vårt søke penger til? Pengene skal brukes til aktivitet for barn og unge under 26 år, så dere kan søke om penger til teater- og revyøvelser, kurs, fritidsaktiviteter, turer, kosekvelder, teknisk utstyr som blir brukt av unge, kostymer, kulisser, sminke, barter og lateksneser. Kan frifondmidlene brukes til alt? Nesten alt, men du kan for eksempel ikke bruke det til å lønne ansatte, bygge på kulturhuset eller kjøpe inn rusmidler, heller ikke alkohol. Du kan heller ikke bruke pengene i utlandet. Hvor mye kan vi få i frifondtilskudd? Dere kan søke om opptil 40 000 kroner, men potten er dessverre alt for liten til at dere kan forvente å få full uttelling. Vi ser på antall medlemmer under 26 år når vi behandler søknadene, men størrelsen på prosjektet det søkes penger til, hvor i landet dere holder til, nytenkning og rekruttering spiller også inn. Hva kreves av oss som søker? Dere må levere inn rapport fra forrige års Frifond-tildeling før ny søknad kan sendes inn. Dere må levere inn årsrapport med medlemsliste til oss for forrige år. Laget må ha betalt kontingent for inneværende år. Laget må ha minst 5 betalende medlemmer under 26 år. Medlemsliste og årsrapport for inneværende år må leveres innen fastsatt frist året etter. Må man rapportere på bruken av Frifond-tilskuddet? Ja, her må det rapporteres. Pengene må være brukt opp innen 30. august året etter søknadsåret, og dere må levere en sluttrapport innen 15. september samme år. Rapporten skal inneholde en beskrivelse av hva pengene har gått til, og et enkelt regnskap over kostnadene dere har hatt. Kan noen kontrollere at vi virkelig har brukt pengene til det vi har søkt om? Ja, Frilynt trekker ut 10% av søknadslaget til kontroll hvert år. De som blir trukket ut til kontroll må sende oss bilag, altså kvitteringer, fakturaer og annet som dokumenterer at pengene har gått til det dere har sagt. Vi drar også på tilfeldig kontrollbesøk rundt om i landet. Hva skjer hvis vi får tilskudd, men ikke klarer å bruke det opp? Da skriver dere dette i rapporten, og så sender vi dere en faktura på beløpet dere ikke har brukt opp. Vi søker LNU om å få bruke tilbakebetalte penger i neste års utdeling. Hvordan søker vi? Dere søker i vår søknadsportal i Styreweb. Hvis du trenger hjelp til å søke, kan du sjekke ut vår informasjonsvideo om hvordan man søker Frifond. Eller du kan kontakte oss på frifond@frilynt.no eller på telefon 33 48 80 90. Ha det!